Eikem er en instruksjon for hvordan du kan bruke bildefyll i figurer fra verktøylinja, eller sette en bildefyll som bakgrunn, eller bruke bildefyll som eksempel for å visualisere i undervisningsopplegg. Vi begynner med å sette en bildefyll i figurer. Da begynner jeg med å ta inn en figur fra verktøylinja. Sånn. I denne figuren her, så vil jeg sette inn et bildefyll, og jeg vil beholde bildestørrelsen. Da trykker jeg på kanten på figuren, går på rullegardina, og jeg går på egenskaper. Da åpner egenskapsfanen seg, og jeg huker av for bildefyll. Og da må jeg bla igjennom og finne bildet jeg vil sette inn. Jeg blar igjennom, går på mine bilder, og her finner jeg bildet av Billy, og jeg tar åpne. Nå er bildestørrelsen beholdt, det vil si at da ser vi bare en liten del av bildet. Men hvis jeg nå begynner å skalere bildet, så kan jeg dra ut, og Billy vil avdekke seg. Jeg kan sette en bildefyll på en annen måte også. Da velger jeg at bildet skal bli skalert for tilpasning. Da velger jeg meg en figur igjen. Jeg kan forandre litt på bakgrunnsfargen og sånn på figuren. Linjefargen skal nå være grønn. Og litt stipla. Og så drar jeg ut en figur. Velger å bli mus igjen. Trykker på kantlinja. Går på egenskapsfanen. Velger bildefyll. Blar igjennom. Finner bildet av bildet igjen. Og tar åpne. Nå vil jeg huke av for skaler bildet for tilpasning. Og da tilpasser bildet seg sånn at det passer inn i rammen jeg har satt fram. En annen måte å sette en bildefyll er å bruke det som en bakgrunn. Her har jeg en side som jeg ønsker å ha en bakgrunn på, som er et fotografi jeg har tatt. Da går jeg i egenskapsfanen og velger bildefyll. Blar igjennom og finn det bildet jeg ønsker å legge ved. Og tar åpne. Og da legg dette bildet som en bakgrunn. Du kan ta opp penner og notere, eller du kan skrive med tastatur. Dette bildet er nå en bakgrunn som ikke er et objekt som jeg kan flytte rundt, men han er limt til bakgrunnen min. Eksempel på et undervisningsopplegg der dette er brukt, det er at man har hatt om Europa. Inni de ulike figurene er det gjemt en bygning fra en by i Europa. Elevene trykker da på figuren, skalerer figuren, og finner antageligvis ut at dette er Big Ben. Vi gjør den liten igjen, vi tar neste figur, skalerer, og finner den kjente kirka i Barcelona. Og dette gjør vi da på samme måte, da tar vi en figur, velge å bli mus igjen, går på rullegardina, velge egenskaper, bildefyll, og bla igjennom for å finne bildet. Her har vi operan i Oslo, åpne, og nå har operan i Oslo lagt seg inn her som et bilde. Det er da
en måte å bruke bilder og bildefyll i figurer eller bakgrunner i notebook.